er executive, og det er vel du dame her også, er det ikke det? Don't I think Pokemon are cute? I'll think my Pokemon are cute after they beat yours. After they beat yours. Just saying. Vanlig Rocket Grunt. Again. Thrash that bitch. She's thrash. We need to throw her out. She's trash and a thrash. She's trash. What a piece of trash. Og det er vel kanskje bare maks to ganger som Thrash angriper, i hvert fall tror jeg ikke jeg opplevde at den har angrip i tredje gangen. Det har kommet Oddish uansett, så da tester vi ikke det ut nå. Da sender vi et Lucy, tenker jeg. Ja. Lucy skal få litt action her. Vi brukte vel en Vileplume i Pokémon Let's Go Pikachu, tror jeg. Tror den var ganske gøy å bruke. Da bruker jeg Victory Bell i stedet, det er jo en Pokémon jeg nesten aldri bruker. En annen Pokémon jeg nesten aldri bruker er jo Victory Bell, så hvis jeg får mulighet... Nei, Victory Bell, nå skal dere. Tentacruel! Og det er jo en Pokémon jeg har faktisk litt lyst til å bruke, så hvis jeg har sjansen på det i et eller annet spill i fremtiden, så har jeg lyst til å bruke Tentacruel, altså. Jeg tror det er, altså jeg vet ikke om det er et kjempebra Pokémon å bruke, men jeg prøver å bruke litt forskjellige Pokémon, da. Ikke bare gå for det samme teamet som er normalt, håper å si, for spillet, og teamet jeg, Pokémon jeg generelt går for. Jeg har lyst til å prøve å velge litt andre, da. Altså, så der må jeg få level opp, da! Jeg skal ikke snakke om én XP eller noe. Oh no! Oh no! They're so useless. Det er du som er... Det er ikke Pokémon dine, det er du! Det er du som er... useless. Hold meg ut. Why? Why do I have to suffer through this? Meowth, help me! Meowth kommer ikke til å gjøre stort. Dessverre. Det er kanskje at det var noe gjemt inn i hjørnet her, men det var det ikke. What up, bitch? Remember me from the hideout in Mahogany Town? I lost then, but I won't this time. Er det en eksekutiv dame, da? Det må nesten være det. Ja, det er det. Rocket Executive wants to battle. She has an Arbok. Jeg tror hun hadde to Pokémon også, hvis ikke jeg så feil. Trash that bitch! Glare, som heldigvis bomber, det tror jeg hadde paralysert for oss. Ginny bryr seg ikke. Tre Pokémon, ja. Så kommer Murkrow. Murkrow! Overraskende vanskelig å fange. Både i Pokémon Go og i Pokémon-spill generelt, tror jeg. Jeg vet ikke hva catch-raten den synes er, men... Det gjorde ganske greit med damage, ja. Vileplume. Den har en catch rate på 8,8%. Det er jo ganske lite, er det ikke det? Det tror jeg er ganske lite. Why is Murkrow's catch rate so low? It's because Murkrow was originally a no-evil Pokemon. For some reason, any Pokemon that don't slash didn't evolve have terrible catch rates. Ja, det kan nok stemme. Pokemon generelt som, ja, det kan jo stemme da. Sånn som Tauros og Lickitung. Lickitung har en utvikling nå da, men Tauros... Har Tauros en utvikling nå også? Jeg er litt usikker. Pinsir har vel ikke en utvikling, så... Og den er i hvert fall vanskelig å fange. This can't be happening! I fought hard, but I still lost. And you know what? That's because you still suck!
Oh, you managed to get this far. You must be quite the trainer. We intend to take over this radio station and announce our comeback. That should bring our boss Giovanni back from his solo training. We are going to regain our former glory. I won't allow you to interfere with our plans. Nå glemte jeg hele Pokémon mine før jeg startet. Jeg trodde jeg skulle få lov til å gå opp 10. Jeg tror ikke jeg snakket med den. Men jeg gikk opp 10, og det var nok da at han ville kjempe. Kaldor, ja, det er en Pokémon jeg kunne tenkt meg å ha brukt, egentlig. Det er bare Locky som er ganske lavt. Vet du, kan jeg helt ha fange Haldor i det spillet? Jeg trenger jo en flamme-Pokémon. Sends out coughing. Jeg brukte Surf. Jeg tror jeg kan bruke Surf en gang til. Så satte vi på at vi one-shotter den, så ikke den bruker self-destruct. Den surfer, ja. Heldigvis brukte den ikke... Brukte ikke self-destruct. Undoom. Jeg synes den er litt kul. Ikke flinch. Takk. Ok, det virker som at Route 7 er kanskje, ja, der ser jeg han møter en Houndour i level 18. Så det kan nok hende vi må, det virker som han var på en by som ikke har kommet til enda også. Så jeg må først komme meg til den byen i hvert fall. Route 7, ja, ok. Giovanni Gini, no! Forgive me, Giovanni! Jækla mye penger nå, tror jeg. Looks good. How, for det stod at den doblet det, var det ikke det? I would, how could this be? Our dreams have come to, not. I wasn't up to the task after all. Like Giovanni did before me, I will disband Team Rocket here today. Farewell. Ok, ja. Da ble de disbandet. Deilig. Tom, thank you. Your courageous actions have saved Pokémon nationwide. I know it's not much, but please take this. Clear Bell? Det vet jeg ikke hva for noe. There used to be a tower right here in Goldenrod City, but it was old and creaky. Eller creaky, ja. So we replaced it with our radio tower. We dug up that bell during construction. I heard that all sorts of Pokemon lived in Goldenrod in the past. Perhaps that bell has some connection to the tin tower in... Okay. Ah, that reminds me. I overheard Team Rocket whispering. Apparently something is going on at the tin tower. I have no idea what is happening, but you might look into it, okay. Okay, I better go to my office. Da fikk jeg i hvert fall defeatet Team Rocket, så de ble disbandet. Det var very nice. Slipp vi å tenke noe mer på de. Ba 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 ba. Okay, da er det bare å komme seg tilbake. Let's get out of here. Bam, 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 bam. Nei, faen, jeg gikk. Jeg er opp i stedet for å gå ned. Ei, ei, ei. Du sa den trappa var litt for nærme der hvor jeg skulle, så det stemte det. Veldig bra Tin Tower.
Ikke Twin Tower, men... Ok, la oss ta og hile, og så skal vi ta og stikke til det stedet som han snakket om. See what's happening there. Ja, for da er det tårnet vi gikk opp til sist, det er ikke det... Det var det her det var snakk om. Ja, for da opp her var det ikke det. Nei, Burn Tower var det, det var ikke riktig, det er det som er ved siden av, for det ble kicket ut av med en gang. Dette tårnet. Tror jeg? Det her blokkerer han. Tin Tower. Jeg tror kanskje jeg fløy til feil by. Det var ganske like. For det er kritikk. Men jeg tror det var noe annet. Nei, det er den her, ja. Men hvor er det Tin Tower som du snakket om da? National Park. Radio Tower. Forest, Celia Town. Sprout Tower, Violet City. Silver Cave. Empty Mortar. Det må jo være her. It's got to be here. Da ikke inn der. Må det være inn her da. Står det... Der står Burn Tower. Kan det ikke være her heller? Rett etter. Bom. Ok, Tin Tower, ja, nå må jeg nesten søke det opp, for jeg vet ikke hvor det er. Jeg trodde bare det var å fly hit, og så kunne jeg finne det, men... Tin Tower. Where the fuck is Tin Tower? De første byene, måtte jeg si. Jeg lurer kanskje på om det er den. Nei, det var ikke her selvfølgelig. Det var litt for tidlig. Conditions for entering the Tin Tower, og ja, BT Elite 4, det har vi ikke gjort enda, så da er det noe post-game-greier, da. Det virker det som. Ok, nei, men da kan vi ikke gjøre det enda. Kom etter noe der, ok. Nei, da tar vi det andre. Det er vel den byen opp til høyre hjørnet vi ikke har vært i enda, så jeg tror det er dit vi skal bli i veien nå. Tin Tower, det virker som at det er der kanskje Hollow er også.
You must have two items to enter the access to the Tin Tower. One is a Krutik Gym Badge, Frog Badge, and the other is Rainbow Wing? Rainbow Wing? Okay. Og da det han duden til høyre her da, som ikke står her nå, så det bra. Is it Grandma's Shop? She sells stuff that nobody has. Ja, stemmer, det var noe sånn Team Rocket-greier her, men da er det kanskje noe som har blitt... Ja, da har hun erstattet, vet du, det bra. What do you get, Grandma? Rage Candy Bar? Rage Candy Bar? Restored... Ok. Great Balls, Reportions, ok. Ja, nei, men det er bra at du har tatt over her. Det var jo noe Team Rocket hideout her nede, men da... Ja, det har du ikke kødda med, det skjønner jeg. Kanskje bare ødelegge denne entréen, kanskje da. Ok, da skal vi gå videre til Route 44. Det er neste... For å komme oss til neste by. Hvor sannsynligvis siste gym er. Hva heter den byen egentlig? Heter Blackthorn City. Det Dragon's... Dragon's Den. Ok. Kult. Very nice, very kult. New route to explore. Og da tenkte jeg egentlig å gå videre til den Tin Tower-greiene, men da ser det ut til at vi ikke får tilgang til den helt enda. Vi måtte som sagt slå Elite 4, og da får vi sikkert en Rainbow Badge-greien etter hvert også. I'm gonna win, for sure. Det er bra, du er selvsikker. That's all I gotta say. Phil. Kanskje litt nye Pokémon her også, så jeg tar frem random name generatoren min. Kadabra! Psychic Phil, that's a shocking loss. Jeg skulle til å si, nå får mamma ekstra mye penger, så nå kjøper hun sikkert seg nye klær og nye sko. Hi Tom, how are you? I found a useful item shopping, so I bought it with your money. Hehe, sorry. It's in your PC, you'll like it. Som sagt, du kan være helt 100% sikker på at hun kjøper seg noe eget også med de pengene. Det er ikke bare ting hun kjøper for meg, skjønner du. Vet ikke om... Mødrene disse Pokémon-spillene og har noe jobb, ja, de er alltid hjemme i hvert fall. De jobber hjemmefra. Så lenge de ikke har noe sånn... Jeg vet ikke, hvordan de på en måte tjener penger. Fuck, you made me lose a Poliwag. What are you going to do about it? Nothing, I don't care. Nei, kanskje du selger smykker eller noe. Kanskje de lager og selger smykker. Det er det jo folk som gjør hjemmefra. Kan sikkert tjene mye penger på det, selger det i hvert fall for jækla dyrt. Vi skal bytte nå, så ikke vi... Regine er sikkert confusa nå, etter alle de thrash-movesa. Gå, Birger! Gjorde såpass lite damage, ja, men den flincha. Kanskje vi får til et par flinches til. Hadde vært nice. Ikke flincha der. Flail! Fisher Wilton. Just forget about it. Jeg har allerede gjort det. Igjen? Hva er det du vil nå da? Hi Tom, how are you? Well, shopping today I saw this adorable doll, so I bought it with your money. Haha, sorry. It's in your room, you'll love it. Ok. Kjøpte en... Ja, karakteren min er ikke gammel.
for gammel til å ha kosedyr, altså. I'll do anything to get my hands on rare Pokemon. Nå skal ikke jeg si noe, for jeg har jo Snorlax-bamse sittans i vindueskarmen, og jeg har Mario og Luigi kosedyr eller plush sittans på spillhylla, så nei, jeg tror ikke, jeg tar tilbake det jeg sa. Man er ikke for gammel til å ha det. Og definitivt, jeg tenker å sette opp litt flere bilder og sånt, feste de opp på veggen her. Det er noen vegger som er litt bare fortsatt her, så jeg må se hva mer jeg kan putte på. Tenk litt plakater og sånt, kanskje, eller fanart, eller ikke fanart, hva jeg vil si, men... Det er jo fanart som folk har tegnet av forskjellige ting. Jeg har jo en blant annet som... En som har tegnet av Uncharted 2. Veldig flink. Hun var på en eller annen spillmesse jeg var på, så hvis jeg ser henne igjen, så skal jeg se om det er noe flere jeg kan kjøpe av henne. For det har jeg rammet inn og hengt opp på veggen, så det var veldig kult. Oh, your Pokémon are so appealing! Bleh. Og du får ikke lov å stjæle Pokémon mine, i hvert fall. Det kan du jo bare glemme. Asshole!